Ok, hallo. Altså, jeg har jo egentlig tenkt å synge en sang som jeg liker veldig godt. Men jeg vet ikke helt om jeg har tenkt til å gjøre det. Jo, det skal jeg. Uansett, så bare det at den sangen, den heter Bæ, bæ, lille lam, da. Så, ja. Ok, den har jeg likt helt siden jeg var veldig liten. Og så har jeg tenkt til å, ja, jeg har jo må bare si det at jeg ser ikke ut i dag, altså jeg har akkurat stått opp, se på meg liksom, altså det er ikke til å tro, jeg ser ikke ut som en dyr da, ikke det helt da. Nei, men da, på en stans, Sånn, så er jeg tilbake. Jo, da bare starter jeg å synge da. Bæ, bæ, lille lam, har du noe ull? Ja, ja, kjære barn, jeg har kroppen full. Søndagsklær til far, og søndagsklær til mor, og to par strømmer til bitte lille bror. Ta-da! Det var det liksom. Det var ikke noe mer enn det. Ok, ha det!